I forrige episode gikk vi fra en ensom og trist blokk til den her lille koselige. Men ikke nok med det, serien har 10 forskjellige biomes, og i episoden her skal vi utforske en icy tundra og en ocean biome. Ganske enkelt, ikke sant? Oi! Varmt hjertelig velkommen til episode 2 av Minecraft One Block. Bare bing, bare boom. Og plutselig så blir dagen mye bedre enn når episode 2 av One Block kommer ut. Så mens jeg var borte en måned, så tenkte jeg at, vet du hva, jeg må ha en ny Norwin-caps. Så derfor så designet jeg den capsen her. Og den er helt svart, med en liten Norwin-logo på siden som du ser her. Så forandringen fryder å sjekke på hvordan øya har blitt, folkens. Altså, vet du hva? Jeg synes den var virkelig sånn ordentlig koselig akkurat nå. Min tanke var da å ta og sette opp en sånn her, altså min versjon da, av en Apple Park rundt her på området. Så liksom den her blir i midten, og så blir det en sånn runding rundt hele den øya her. Det synes jeg har vært dødsstilig, og det ønsker jeg også å få til. Men jeg er litt usikker på om jeg har gjort det litt for ambisiøst. Så jeg har jo også tatt oss organisert litt rann i år, for selvfølgelig, man må organisert. En aktiv gamer er en gamer som spiser sunt, som trener, som er aktiv, og som selvfølgelig holder alt sammen i orden, har system på ting, og er organisert sånn som her. Og det har jeg selvfølgelig også gjort, og det skal jeg fortsette med hele sesongen. Oi, der får vi enda en kiste, og vi har faktisk også fått en empty map, det er veldig nice. Og der, med empty mappen, så fikk vi også en oppgradering. 4, 3, 2, 1, fingers crossed, ocean biome, icy tundra. Det har jeg ikke lyst på i det hele tatt, for jeg gidder ikke så jævlig mye snø. Men hva i alle dager er det som å spåne her nå? Altså, hva er dere? Hvorfor tar dere med blokkene og stikker av, hæ? Hvorfor gjør dere det? Men vet du hva? Det går fint det. Så lenge dere ikke dreper ting der da kommer det. Nei. Det kan du drite i. Jeg har ben. Ok, kom hit nå. 2, 3. Yes! Woo! Herlig. Storm her. Deilig. Vet du hva? Det er så nydelig det. Storm er tilbake, folkens. Storm er tilbake. Fy flate, det er så nydelig seg, Storm. Så vår kjære hund Storm har ankommet øya, og nå er det på tide å utvide øya til våres fremtidige prosjekter. Altså, jeg ser for meg et stort, åpent og nydelig gårdshus som har plass til alle dyrene vi får. Eller, kanskje ikke. Jeg overrasker. Men, på toppen av det hele, så trenger vi mat, og det er fort. Vi trenger en liten vetefarm. Altså, veldig mye ting som man gjør i Minecraft, og så handler litt om hva man gjør i livet også. Og så har du et stort ønske med dere, og så har du lyst til å bli bedre, og la oss si, har du lyst til å bli flink til å spille piano. Altså, jeg kan jo ikke spille piano i det hele tatt. Men det er bedre å ha små steg hver eneste dag. Det er et vits å sitte i en time og ha en lærer. Snakke om 10 forskjellige temaer i løpet av den timen. For du kommer ikke til å huske alle de temaene heller. Du kommer til å huske bare bitte litt av det. Og så etter du er ferdig med timen, så skal du ha et nytt fag. Og dersom du sitter i en time og snakker om et eller annet som du ikke husker heller. Altså, det blir så jævlig mye. Altså, ting må tas med små steg liksom hele veien. Og det bør være relevant. Skolen er utdatert. Dessverre. Skolen er utdatert. Nei. But we're at monster party. Jeg er ikke keen på et monster party. Jeg er en fattig mann, så vi tar en drit! Så ta altså slutt å komme etter meg med dere sverd og bue og hele pakka. Prøv å ta livet mitt. Drit i det. Ha dere vekk. Og da er vi 100... Blokka ryker, og da er det en blokk igjen til vi når 1000. Og der har vi minet 1000 blokks, folkens, her. Er ikke det sjukt? Vi har kommet så langt allerede, og dette er bare episode 2. Så det blir nice! Jeg gleder meg så sinnssykt mye til å bare fortsette på å bare mine mer, på å bare få enda med blokks, det er bare bygg mer, til å få alt sammen til å se dritbra ut. Så nå har det seg sånn at veldig sakte, men sikkert, så kommer vi oss bare nærmere og nærmere til å faktisk kunne ta oss og fylle inn en øya der, som jeg faktisk har fullført med utrinninga og hele pakka. Det har blitt helt sånn 100% sirkulær, men vi skal selvfølgelig ta oss og lage huset, og da trenger vi litt mer plass her. Så jeg skal akkurat si det. Jeg venter bare spenningen her nå, men da fikk jeg bare en oppgradering akkurat også når jeg snakket om det. Vi har en Dark Oak sapling. Vi trenger selvfølgelig 3 etter for å da lage en svær en for å få den Dark Oaksa. Men ja, nydelig. Da er vi allerede inn på fase nummer 3, og på episode 2. Wow, vi har kommet så langt. Vi har minet 1155 blokk, som er, ja, det er en god mengde, folkens. Men da kjører vi på. Nummer 3 er Ocean. Woohoo! Vet du hva? Jeg ble faktisk så syk glad nå. Vet du hvorfor? For det er faktisk fullt mulig nå, folkens, at vi har muligheten til å faktisk konstruere denne sirkelen rundt. Det tror jeg.
Yay, da vi ferdige med den farmen her, og det liksom ikke sånn, det ikke sånn, yay, for nå vi ferdige. Det sånn, yay, jeg idiot, og hvorfor i alle dager jeg det? Jo, for at jeg har jo brukt opp all dørten der, og ikke smarta noe til farmen som jeg skal der! Så skal jeg ha det her, har jeg dørt her? Nei, jeg har ikke dørt, jeg har tre! Kan man plante frø på trær? Nei, man kan ikke! Undres hopp, men det er det vi skal ha vete, vi skal ha poteter, vi skal ha gulrøtter, vi skal ha masse gode grønnsaker! Men det går jo ikke, ja. Fordi jeg har jo brukt opp all dørten der, og ikke her! Episode 3 kommer til å bli veldig spennende episode. Det er jeg veldig sikker på. Det kommer til å bli en veldig spennende episode også. Og nå har det kommet nytt tre. Det er natten senker seg. Natten legger seg over himmelen som et dyne. Og nå rømmer også Egon Olsen skilpadda av. Men i alle fall, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Hvis du likte den, ta en legge en stor tommel opp videoen. Ta en legge en kommentar under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis du aldri har gjort det. Frem på Instagram, frem på Snapchat. Linka er under beskrivelsen, og selvfølgelig del også til Discord-kanalen min, så join det med en eneste gang, for du har en nydelig, fantastisk fin dag videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ciao, guys.